Siste tirsdag I måneden denne våren vil Bergen filmklubb vise morsomme kultfilmer på Landmark. Denne uken viste de Reefer Madness fra 1936, en propagandafilm som har oppnått kultstatus I vår tid. Filmkonseptet laget for å gjøre filmopplevelsen til noe helt utenom det vanlige. Nei, vi vil gjøre mest mulig ut av filmene vi viser, og dra filmklubben ut I større deler av byen og sånn. Og I likhet med det vi gjorde I Johanneskirken I forgårs, med å trekke det inn I kirken, så vil vi også trekke det ut på utstedene til der folk kan slappe av og drikke øl og sånn, mens vi ser film og har det gøy. Jeg synes det ganske fresht her I dag, men jeg synes også det funker bra I en kinosal. Så dette blir på en måte bra tillegg, synes jeg. Og oppmøtet på første visning var mye større enn forventet. Jeg mener vi talte 90 stykker her inne, og det fryktelig sjelden at en teller 90 personer på Landmark en tirsdagsfelt, tror jeg. Det, ja, vi kjempefornøyde, og det var veldig god stemning. Det var pakket, liksom, og stinnbrakket. Hurra, gøy. Men det jo alltid morsomt med gamle filmer.